Ja, jeg sier velkommen til frokostseminaret også. Jeg heter Tom. Jeg jobber som forsker ved avdeling for nasjonal overvåking, arbeidsmiljø og helse her ved Sami. Og tema, som korrekt påpekt, det arbeidsmiljø og helse blant innvandrerpopulasjoner da, i kort versjon. Og bakteppet for den presentasjonen her, det en kunnskapsgjennomgang hvor vi har sett på arbeidsmiljø og helse blant innvandrerpopulasjoner i Europa og Kanada. Og det det et arbeid som STAMI tok initiativ til, og så har vi hatt med oss samarbeidspartnere fra det danske arbeidsmiljøinstituttet og fra det finske arbeidsmiljøinstituttet, og så har vi og arbeidsmedisinsk avdeling ved Uppsala universitet i Sverige. Så det to publikasjoner som ligger til grunn her. For de som ønsker å lese mer, det en publisert artikkel som skrevet på engelsk, og så det denne som nå sist kom, det en rapport til Nordisk ministerråd. Så kan vi si at innholdet det i hovedsak det samme, på norsk, og så kan man lese på engelsk, norsk i rapporten. Men det som i tillegg i denne rapporten at hver av deltakerlandene, altså Norge, Sverige, Danmark og Finland, har i vedlegg som man sagt litt mer om hva slags datakilder har vi for å belyse disse problemstillingene i de nordiske landene, og en kort oppsummering av hva kunnskapsstatus. Og jeg kommer til å, jeg har laget en disposisjon, jeg kommer til å snakke om de norske dataene mot slutten av det foredraget eller seminaret her da. Jeg lager en litt overordnet disposisjon. Jeg starter med å si litt om hvordan vi har definert innvandrer, og litt om demografien. Og så den første hovedbolken, det jo gjennomgangen av den forskningslitteraturen, den internasjonale forskningen, hvor det også noen norske studier. Og da jo de spørsmålene vi stilte, det sånn at innvandrere mer utsatt for negative arbeidsmiljøforhold, og det slik at innvandrere har større risiko for, for helseplager og arbeidsskader? Og så blir det en ny bolk, da, som jeg kommer til å bruke en vektedig omtrent likt. Så vi stiller de samme spørsmålene, men hva kan vi basert på norske data fortelle om sysselsatte innvandreres arbeidsmiljø og helse? Og da det levekårsundersøkelsen til Statistisk sentralbyrå, som de har gjort i 10 innvandrergrupper, som som hoveddatakilden. Og så bruker jeg også data fra den generelle levekårsundersøkelsen om arbeidsmiljø fra samme år, hvor på en måte det ikke innvandrerpopulasjonen, det det hele befolkningen som kartlagt, så der har man et sammenligningsdatamateriale. Og så har jeg satt opp faktabok om arbeidsmiljø og helse, som på en måte vårt hovedprodukt ved nasjonal overvåking. Den kommer ut hvert tredje år. Og så at der finner man også en kort versjon, kan jeg si, da, av det foredraget her, hvor vi gir en oppsummering av litteraturgjennomgangen og en analyse av levekårsdataene blant innvandrere, som jeg presenterer til slutt i denne forelesningen. Ja. Hvem det vi snakker om? Hvem en innvandrer? Og da, definisjonen på en innvandrer, det varierer jo litt fra land til land. Og så jeg har lagt til grunn den internasjonale arbeidsorganisasjonens definisjon av innvandrere, og den ganske overordnet og generell. Så de sier kort og godt at det en person som bosatt i et annet land enn der man født. Og hvis vi ikke har informasjon om fødeland, så legger de til grunn at man har et utenlandsk statsborgerskap. Så kan man si at det en veldig generell definisjon, og det mange sjateringer innenfor det her, men grunnen til at de gjør det sånn på en måte at man, når man skal sammenligne på tvers av register i ulike land, og gi et anslag på hvor mange innvandrere det så må man ha en definisjon som gjør det mulig å identifisere den samme gruppene, uavhengig av hvor mye informasjon man har. Så det på en måte et minste felles multiplum å definere det sånn. Og jeg kan si at for at vi skal kunne sammenligne studier også på tvers av land, så har vi også brukt en såpass vid og generell definisjon. Og så har vi fokusert på sysselsatte innvandrere, altså begrepet som ILO bruker migrant worker. Og det kunne vi oversatt med arbeidsinnvandrer, men det ikke helt presist, for arbeidsinnvandrere til Norge, da tenker man også samtidig årsaken til innvandringen, altså at man kommet primært for å jobbe. Men definisjonen som den brukt her, så tar man ikke stilling til hvorfor, om man flyktning, asylsøker, om det humanitære grunner, eller om det arbeid som årsak. Man definerer det kort og godt som det alle innvandrere i yrkesaktiv alder som sysselsatt eller arbeidsledig i det landet de bor i. Så det på en måte ikke synonymt med arbeidsinnvandrer, det
alle invandrere som bosatt og i jobb. Og så har vi ikke valgt å fokusere kun på de som i jobb. Fordi dette handler om arbeidsmiljø, og da har vi valgt å se bort fra de studiene som ser på arbeidsledighet. Da. Ja. ILO de gir ut jevnlige rapporter hvor de bruker disse definisjonene, og de gir noe anslag på hvor mange det gjelder. Altså hvor mange innvandrere det i verden. Og det cirka en kvart milliard mennesker. Og det utgjør 4,2% av verdens befolkning som har innvandret og bor i et annet land enn der de ble født. Og i hovedsak så jo dette personer over 15 år, og av disse så 70% i yrkesaktiv alder, sånn som ILO definerer det, mellom 20 og 64 år. Og nesten halvparten av innvandrere, de bosatt i de regionene som vi tenkte å fange opp i denne litteraturgjennomgangen, altså vi har konsentrert oss om Europa og Kanada. En tredjedel av innvandrere bosatt i Nord-, Sør- og Vesteuropa, men samlet i disse de landene vi har, så omtrent 45% av alle innvandrere bosatt. Så de studiene har på en måte et bredt nedslagsfelt. Hvis vi bryter det ned på enkeltland, så ja, den grafen her viser i antall per 100.000, og så det andel av befolkningen. Og da det jo rimeligvis sånn at det de største landene som har de største innvandrergruppene i antall. Tyskland, England, Frankrike, Kanada, Italia, mellom 11,5 og 5,9 millioner. Hvis vi ser på Norden under ett, så det 3,6 millioner innvandrere. Hvis vi derimot ser på andelen som innvandrere utgjør av befolkningen i de ulike landene, så endrer jo på en måte rangorden. Denne figuren sortert etter andel innvandrere, hvor stor andelen utgjør av befolkningen. Og der Luxemburg jo i en særstilling, 46% innvandrere. Men hvis vi rangordner den her, så medianen, eller tilnærmet gjennomsnittet, altså 13% av befolkningen i snitt omtrent, er innvandrere. Men det en variasjon fra 2% i Polen til 24% da i Schweiz, hvor Norge plasserer seg vel rundt 14% per dag, og Sverige har høyest andel av de nordiske landene med 17-18%. Ja, jeg har sagt at i vår gjennomgang skal vi se på de som i jobb, og da kan vi gå til OECD sin statistikk for sysselsettingsstatistikk. De har en nettside som heter Compare Your Country, og der får man en del interessant statistikk publisert. Og der ser vi, jeg må peke, så vi får til denne. Ja, 64% av alle innvandrere i yrkesaktiv alder i jobb. Og som vi kan se, det litt lavere enn ikke yrkesaktive, 3,5% poeng lavere, og de også en litt større andel arbeidsledige, 4,3%. Og så ser vi av de som i jobb, så det sånn at 20% av de med innvandrerbakgrunn, de jobber i det som klassifisert som ufaglært arbeid. Altså vi kaller det low skill jobs her, men den norske oversettelsen vil være ufaglært arbeid. Og andelen innvandrere som jobber i såkalt ufaglærte yrker 12% poeng høyere enn blant ikke-yrkesaktive. Og så har vi et annet begrep her som heter overkvalifisert, overqualified workers, og det er et mål hvor man ser på utdanningslengde til den enkelte person, og så ser man det opp mot gjennomsnittlig utdanningslengde i yrket. Så man har på en måte en antall år i utdanning som langt høyere enn det som kravene i den jobben man har. Og da det sånn at 34% av innvandrerne i Europa, de klassifiseres som overkvalifisert, da, hvis man ser på utdanningskriterier for den jobben de har. Og det 13% poeng høyere enn blant ikke-innvandrere. Så tok jeg med Norge som en sammenligning. Og her kan vi se at sysselsettingen blant innvandrere i Norge, den høyere enn i Europa, 4% poeng høyere. Arbeidsledigheten litt lavere, men sammenligningen, altså kontrasten til ikke-innvandrere, større i Norge. Og så forskjellen i sysselsettingsnivå mellom innvandrere og ikke-innvandrere 7,5% poeng, sammenlignet med 3,5% i EU. Så det sånn, i Norge så den andelen innvandrere som i ufaglært arbeid, den halvparten av det den i EU, altså 10,5%. Sånn. Men den fortsatt betydelig høyere enn andelen som i sånne type jobber, at ikke-yrkesaktive 8% poeng høyere. Det vil si at omtrent 2% av ikke-innvandrere i denne type ufaglærte jobber. Og overkvalifisering, det like utbredt i Norge som i EU, 34%.
Det vi har sett på jo sammenheng mellom arbeid og helse. Og det jo på en måte sammensatt. Og det jo to ulike perspektiver man kan anlegge her. På den ene siden så det jo sånn i de fleste samfunn at arbeid betraktes som en viktig ressurs. Altså det en kilde til ressurser som gir god helse. Det gir økonomisk trygghet. Det gir mulighet for deltagelse i samfunnet og for å føle at man deltar i samfunnet. Og så det en viktig sosial arena for mange, sant? Hvor man får venner, nettverk, hvor man også språklæring, integrering. Men samtidig, og dette jo det perspektivet som man har i denne forskningen, jo at en forutsetning for at arbeid skal være en kilde til god helse, jo at man har forsvarlige og trygge arbeidsordninger og arbeidsmiljøbetingelser. Og det har Stami dokumentert gjennom mange år, at vi vet at det mange ulike typer arbeidsmiljøbetingelser eller eksponeringer som kan være en kilde til helseskadelige konsekvenser. Og en antagelse som ligger til grunn for denne forskningen her, og for så vidt også for vår litteraturgjennomgang, jo at innvandrere som gruppe har en høyere sannsynlighet for å havne i yrker eller jobber med større arbeidsmiljørisiko. Altså større sannsynlighet for å bli utsatt for ugunstige arbeidsmiljøbetingelser som kan påvirke helsa di på en negativ måte. Og føre til større sykefraværsrisiko og også større risiko for arbeidsskader. Så kan vi si at det noen sånne drivere som bidrar til å opprettholde en sånn struktur, og det blant annet hvor det etterspørsel etter arbeidskraft. Det stor etterspørsel etter arbeidskraft, for eksempel i bygg og anlegg, og også en del ufaglærte yrker. Og så dette med krav til utdanning og språkferdigheter, som selvfølgelig også viktig, som legger føringer og påvirker hvilke yrker man ender opp i. Sånn. Hovedspørsmålet hva kan forskningen fortelle oss om arbeidsmiljø og helse blant sysselsatte innvandrere? Og da hadde vi to overordnede spørsmål, så har jeg prøvd å spesifisere det litt nærmere. Det litt basert på hvilke spørsmål det man har forsøkt å belyse i forskningen. Og det første spørsmålet det består jo, det forskjeller i arbeidsmiljøeksponering blant sysselsatte innvandrere og øvrige sysselsatte? Og det sånn at sammenhengen mellom eksponering og helse forskjellig for disse gruppene? Altså oversatt, det sånn at for eksempel mobbing og trakassering har det mer alvorlige konsekvenser hvis du innvandrer sammenlignet med om du ikke innvandrer? Altså det på en måte først, man i større grad eksponert, og konsekvensene mer alvorlige? Og så en annen gruppe studie hvor man har sett på, vært mer opptatt av det vi kaller helseutfall, altså utfallssiden. Det sånn at sysselsatte innvandrere rapporterer mer helseproblemer, har høyere sykefravær og høyere risiko for arbeidsskader enn øvrige sysselsatte? Med oppfølgingsspørsmålet, det sånn at disse forskjellene har en sammenheng med hvilke yrke og jobber man har og hvilke arbeidsmiljøeksponeringer man utsettes for? For å besvare disse spørsmålene så har vi gjort et systematisk litteratursøk. Det på en måte at man definerer et søk, og det skal fange opp all litteraturen som gjort på dette temaområdet. Og da søker man i en del databaser, sant? Og vi har valgt ut de tre databasene som samlet sett fanger opp de aller fleste tidsskriftene hvor det publiseres artikler på dette temaområdet. Og så har vi snevret det inn i tid fra 2000 til 2016. Vi har begrenset det til fagfellevurderte artikler, altså publiserte forskningsartikler. Rimeligvis så må det være, for å være med, så må du ha definert en gruppe innvandrere som sysselsatt. Og så har vi sagt at det må inneholde et kvantitativt mål på arbeidsmiljøeksponering og eller helse, for å kunne sammenligne på tvers av studier, altså et mål på hvor stor grad du utsatt for en arbeidsmiljøeksponering som kan gi uhelse, og hvor høy forekomst det av helseplager. Så har vi begrenset oss geografisk, som jeg sa, og så har vi begrenset oss ut fra språkferdigheter. Men i hovedsak så det engelskspråklig litteratur som fanget opp her. Ja, så man starter opp med sånn søk, så får man ganske stort antall treff, så man starter opp med 3000 artikler, og for å sikre at man går igjennom alle artiklene og får med det som relevant ut fra kriteriene vi har satt, så har vi jobbet to stykker for å gå igjennom alle disse artiklene.
Så kan vi si, først gjør man en grovsortering, man får vekk det som åpenbart ikke relevant, og så sitter vi igjen med 150 artikler som må leses for å se, det sånn at vi har en definert gruppe av sysselsatte innvandrere her, og finner vi mål på arbeidsmiljøeksponering, finner vi relevante mål på helseproblemer. Og i tillegg så gikk vi gjennom referanselistene til alle de relevante artiklene, for det kan jo tenkes at man mister noe i løpet av et søk, men da det nyttig øvelse å gå gjennom referanselistene. Fordi man siterer jo gjerne annen forskning, og da fanger man opp andre studier. Da fanget vi opp ytterligere 13%, altså 11 studier fant vi i referanselisten, og satt igjen med 82 studier. Da. Og etter det, jeg ganske sikker på at det dekkende for det feltet. Vi har ikke funnet noen nye studier i ettertid heller, så jeg tror i hovedsak så skal vi ha fanget opp det som av studier da, i den perioden. Ja, hvor det de studiene gjennomført og gjort? Altså, på enkeltland så det flest studier som gjennomført i Spania, og Kanada nummer to, men hvis vi ser samlet på de nordiske landene, da det Norge, Sverige, Danmark og Finland hvor det gjort studier, så det en av tre studier som gjennomført i Norden. Så hovedtyngden av studier jo da publisert i disse landene. Men vi ser for eksempel at det få studier fra Østeuropa, og det jo kanskje påfallende få studier fra Tyskland og Italia og Frankrike og de store innvandringslandene, og der må vi nok ta høyde for at språk har hatt en del å si, sant? Altså, når det ikke publisert på engelsk eller indeksert med et engelsk abstract, så fanger man ikke opp den tyskspråklige eller den franskspråklige litteraturen. Altså, grovt sett så det disse temaene man har studert. Da. Det mekanisk, fysisk, kjemisk arbeidsmiljøeksponering, ganske få studier, ganske mange studier, tre ganger så mange, på det vi definerer som psykosocialt arbeidsmiljø. Og så har vi løftet ut av det psykosociale de studiene som har sett mobbing og diskriminering, for det på en måte den enkelt dimensjonen som mest studert. Så det arbeidsbetingelser, som snakk om midlertidige ansettelser, arbeidskontrakter og den type ting. Og så det dette siste spørsmålet om sammenhengen mellom eksponering og helse. Så det det ja, en tredjedel av studien omtrent som har sett på denne sammenhengen. Nå har jeg brukt begrepet arbeidsmiljøeksponering mange ganger allerede, men altså en slags definisjon, hva mener vi med arbeidsmiljøeksponering? Da mener vi, så, ja, litt for enkelt kanskje, men hvor ofte og i hvor stor grad en person utsettes for en ytre påvirkning eller en belastning i arbeidsmiljøet som øker risikoen for å utvikle helseproblemer. Og da det jo ulike typer arbeidsmiljøeksponeringer, som vi skiller jo mellom kjemisk, biologiske eksponeringer, fysisk, mekaniske, altså eller mekaniske, ergonomiske, som handler om tunge løft, fysisk tungt arbeid, og det vi definerer som psykosociale arbeidsmiljøfaktorer. Hvis vi starter med å se på de studiene som har sett på mekanisk, fysisk og kjemisk eksponering, der kunne man jo tenke seg at det var veldig mange studier, all den tid vi vet at mange innvandrere jobber i bygg og anlegg, i industrien og delvis også i jordbruk, men her det gjort ganske få studier, og det som gjort basert på selvrapporterte data, hvor man kartlegger hvor stor andel utsatt i den generelle yrkesbefolkningen, det vil si når man ser på alle yrker som utføres i et land. Og det mest konsistente resultatet høyere forekomst av tungt fysisk arbeid blant innvandrere i den generelle yrkesbefolkningen. Men så det få studier, så det veldig vanskelig å si noe om kjemisk eksponering og andre typer eksponering som man har sett på, som støyeksponering, støveksponering og kjemisk eksponering. Jeg har tatt med ett eksempel. Får vi se. Men det spørsmålet. Nå flytter det seg ikke på... Det bare at det ikke flytter seg på skjermen min, skal vi se. Nei. Beklager, altså. Det var bare ikke samsvar mellom skjermbildet mitt og skjermbildet der oppe. Skal vi se. Der. Ja, jeg valgte å løfte fram en enkelt studie her også. Det fordi det basert på den europeiske levekårsundersøkelsen,
Og siden dette her handler om arbeidsmiljøet til innvandrere i Europa, så på en måte det en stor og sentral undersøkelse. Den gjøres hvert femte år. Denne her studien fra 2005. Og her finner man jo en delvis støtte for at innvandrere som gruppe i større grad utsatt for vibrasjoner, hånd-arm-vibrasjoner, mekanisk eksponering som ubekvemme løft, tunge løft. Man finner høyere forekomst av støyeksponering blant menn og innånding av støvd gass blant kvinner. Skal vi si at forskjellene ikke veldig store, men jeg skal komme tilbake til disse eksponeringene når vi ser på norske data også. Det litt derfor jeg tok fram den studien her også, for den på en måte litt sammenlignbar med det vi finner i Norge. Så det jo en utfordring når man gjør sånne spørreskjemaundersøkelser, jo representativitet og deltagelse. Og en ting som påpekt her jo at innvandrere de utgjorde 7% av populasjonen i Europa på den tiden, ifølge den rapporten, men 3% av utvalget. Så det vil si at det en langt lavere svarprosent blant innvandrerbefolkningen enn blant øvrige yrkesaktive. Og vi vet jo, i hvert fall fra norske data, at den svarprosenten den henger sammen med utdanningslengde, altså kortere utdanningslengde, lavere respons. Og da kan man jo fort tenke seg at man mister mange av de som nettopp jobber i en type ufaglærte yrker, da, hvor disse eksponeringene mer utbredt. Når det gjelder psykosocialt arbeidsmiljø, så det et stort felt, og jeg kan si at man har kartlagt veldig mye forskjellige typer psykosociale eksponeringer i disse studiene. Men det vi må gjøre for å på en måte sammenligne jo å velge ut hva det som felles. Og da det tre indikatorer som inngår i det som vi definerer, som CARA 6, kravkontrollmodell, som veldig mange som har vært her på frokostseminar før har hørt om. Og da på en måte disse tre dimensjonene, krav i form av arbeidsmengde tidspress, kontroll i form av innflytelse over arbeidssituasjonen, og sosial støtte. Og det mye forskning som viser at disse tre faktorene har stor betydning for yrkesaktives helse og sykefravær. Hvis vi ser på de indikatorene her, så det sånn at når det gjelder jobbkrav, så det ingen systematiske forskjeller mellom hvordan innvandrere rapporterer dette og øvrige yrkesaktive rapporterer det. Når vi ser på det med kontroll og innflytelse over egen arbeidshverdag, som vi vet en av de viktigste faktorene som predikerer, som henger sammen med sykefraværsrisiko og uførhet, så resultatet todelt. Altså når man ser på hele yrkesbefolkningen på tvers av alle typer yrker, så det sånn at innvandrere som gruppe, de befinner seg i jobber hvor de rapporterer lavere grad av innflytelse over egen arbeidshverdag. Mens i de studiene hvor man har sammenlignet innvandrere og ikke-innvandrere i samme yrkesgruppe, så finner man ingen forskjeller. Når det gjelder sosial støtte, så finner man heller ingen forskjeller mellom innvandrere og ikke-innvandrere innen samme yrkesgruppe. Og så det en viss tendens til at man rapporterer lavere nivå av støtte i generelle yrkespopulasjonsstudier, men det igjen to av tre studier, det blir for få studier til å si noe sikkert. Jeg løftet frem denne danske studien. Der har man sett på en spesifikk yrkesgruppe, altså renholdsbransjen. Man har sammenlignet danske og renholdere med innvandrerbakgrunn. Her har man målt mange forskjellige psykosociale faktorer, og hovedkonklusjonen deres at på halvparten av testene så finner de, i motsatt av hva de egentlig forventet, at de med ikke-vestlig bakgrunn rapporterte bedre psykososialt arbeidsmiljø på halvparten av de faktorene de målte. Så jeg har tatt med denne, for de kom jo med en fortolkning også, som på en måte greit å ha med seg i bakhånd. Altså, hvordan skal vi forstå dette, sier de. Jo, det mest åpenbare, og sånn vi vanligvis fortolker det, jo at innvandrere rapporterer bedre arbeidsmiljø fordi de faktisk har det. Og så dette, så problematiserer de dette, og sier de, ja, men når man blir spurt om sosial støtte, om krav, så har jo dette noe med forventninger å gjøre også. Og man kan tenke seg at lavere forventninger, andre forventninger, påvirker hvordan man rapporterer. Og så det siste, at de også kan være mer bekymret for mulige negative konsekvenser av å liksom rapportere mer negativt. Ja. Så kan vi si at hvis man skulle være bekymret for å rapportere mer negativt, så skulle man kanskje sette dette også på andre typer indikatorer. Men når det gjelder spørsmål om mobbing, diskriminering, så resultatene mer entydige. Altså på tvers av de studiene som gjort, så rapporterer yrkesaktive med innvandrerbakgrunn gjennomgående høyere forekomst av mobbing, høyere forekomst av
diskriminering. Så det vanskelig å si noe om hvor høy forekomsten, for den varierer ganske mye på tvers av studier, hvor mange som opplever mobbing og diskriminering. Men når man definerer det på veldig ulike måter og studerer veldig ulike utvalg, så varierer det ganske mye. Men et annet mål på det å se på den relative forskjellen, altså hvor stor forskjell det mellom innvandrere og ikke-innvandrere i de enkelte studiene. Og da kan man jo regne det som en brøk, sant? Hvor stor andel av innvandrerne utsatt for mobbing, hvor stor andel ikke-innvandrere utsatt for mobbing. Og hvis brøken én, så det på en måte ingen forskjell. To, så det dobbelt så høy forekomst blant innvandrere. Tre, så det tre ganger høy forekomst blant innvandrere. Og her ser vi at det en stor variasjon i hvor stor den forskjellen Den fra 1,2, altså 20% høyere sannsynlighet for å bli utsatt for mobbing-trakassering, til 3,5 gang høyere. Men se, hvis vi skal... De fleste tallene plasserer seg i underkant av dobbelt risiko for å være utsatt for mobbing-trakassering. Når det gjelder arbeidsbetingelser, så har man sett på midlertidige ansettelser, og der finner man høyere forekomst av midlertidige ansettelser blant innvandrere. Og det to studier hvor man har sett på høyere grad av mangel på arbeidskontrakter. Men som jeg sier, det jo vanskelig basert på disse få studiene å si om dette gyldig på tvers av land, og om det gjelder for alle grupper innvandrere, eller om det gjelder for noen. Og så det heller ingen studier som har sett i hvilken grad påvirker denne midlertidigheten og mangel på kontrakt, i hvilken grad påvirker det arbeidsbetingelsene og helse. Veldig kort, om denne underproblemstillingen, det sånn at sammenhengen mellom arbeidsmiljøeksponering og helseutfall forskjellig i de to gruppene? Og for å analysere det, så trenger man, ønsker man studier som vi kaller for prospektive oppfølgingsstudier. Altså vi ønsker studier hvor vi følger de samme individene over tid, og så har man jevnlige målinger på arbeidsmiljøeksponering, hva man utsettes for, og så ser man for sannsynligheten for å utvikle helseplager. Og denne type studier de finner vi ikke i dette materialet så det gjør jo at det veldig vanskelig å si noe sikkert om det på dette spørsmålet Men det jeg kan si, de tverrsnittsstudiene som de rapporterer at styrken på sammenhengene mellom psykosocial eksponering og psykisk helse ikke forskjellige. Og fire studier rapporterer at den noe svakere blant innvandrere. Så det disse studiene som har sett på helseproblemer. Det mest studerte utfallet arbeidsskader, sant? Og vi ser det veldig få studier som har sett på i hvilken grad arbeidsmiljøet har betydning for forskjeller i helse og sykefravær. Kun 8 av disse 45 studiene. Dårlig egenvurdert helse. Det et enkelt spørsmål. Alt i alt, hvordan vurderer du helsa di? Og det har vist seg en ganske god måte å kartlegge helse på, og dårlig egenvurdert helse, det øker sannsynligheten for langtidssykefravær, for å falle ut av arbeidslivet, og også for tidlig dødelighet faktisk. Så det en sånn robust helseprediktor. Og her finner vi i 6 av 7 studier, så rapporterer sysselsatte innvandrere høyere forekomst av dårlig egenvurdert helse. Og det finner man både i yrkesbefolkningsstudier, og i studier av spesifikke yrkespopulasjoner. Men også her det vanskelig igjen å si noe om variasjonen i forekomst, fordi det jo en 5-punkt svarskala, og i noen studier har man brukt ulike kategorier for å definere dårlig egenvurdert helse, og det har ganske store konsekvenser for forekomsten. Men hvis vi ser på den relative forskjellen så også andelen som rapporterer dårlig egenvurdert helse blant innvandrere nesten dobbelt så høy blant innvandrere som blant ikke-innvandrere. Men det varierer litt mellom ulike innvandrergrupper, for eksempel i den svenske studien, og i noen studier så finner man forskjellen bare for menn eller bare for kvinner. Så. Psykisk helse. Flere studier, en tydelig resultat. 12 av 14 studier finner man høyere forekomst av symptomer på lettere psykiske lidelser blant innvandrere, eller psykiske helseplager. Og det finner man også både i yrkespopulasjonsstudier og i spesifikke yrkesgrupper. Det ulike mål på psykisk helse som man har brukt. Det fra så validerte instrumenter hvor man kartlegger symptomer på psykisk helse til enkeltspørsmål som måler utbrenthet, somatisk distress. Altså det en del ulike begreper i omløp. Men det måler på et vis symptomer på psykiske helseplager, lettere psykiske helseplager.
Og vi ser den relative forskjellen mellom innvandrere og øvrig yrkesaktiv. Den varierer også en del på tvers av studier fra ja, fra en 10%, 1,1 ganger økt risiko til en nesten 3 ganger høyere forekomst. Som i denne norske studien faktisk av renholdsarbeidere i Gamperene. Så er dette spørsmålet, det sånn at arbeidsmiljøet bidrar til å forklare disse forskjellene? Og her det kun 4 studier som har sett på dette. Det en populasjonsstudie fra Sverige, fra Nederland, Spania og denne norske studien av renholdspersonell. Og samtlige av disse studier de konkluderer at de finner liten støtte for at forskjeller i arbeidsmiljøet bidrar til å forklare forskjellene eller den økte risikoen for helseplager. Men igjen dette tversnittstudier, og det ganske det en tynt grunnlag for å trekke sikre konklusjoner, men det veldig begrenset evidens i hvert fall for at arbeidsmiljøet forklarer disse forskjellene. Jeg tok et eksempel. Jeg tror jeg hopper over. Jeg bruker litt tid der. Jeg går rett over på sykefravær uførhet. Der det få studier, og hovedtyngden av studier de gjort i Norge. 4 av de populasjonsstudiene gjort i Norge, og 1 i Sverige. Og i alle disse studiene så finner man at innvandrere som gruppe har noe høyere sykefravær. Først og fremst finner man det blant ikke-vestlige innvandrere, som det begrepet som brukes der. Mens i 2 danske studier, der har man sammenlignet innvandrere og ikke-innvandrere på samme arbeidsplass, og med samme arbeidsoppgaver og samme yrke, og der finner man ingen forskjeller. Altså likt eller lavere sykefravær blant innvandrere i disse 2 studiene. Så det gir jo en indikasjon på, og når man finner det i populasjonsstudier, på at hvilke yrke man har kan ha en stor betydning for sykefraværet, og det at man jobber i forskjellige yrker kan være en forklaring på hvorfor innvandrere har høyere sykefravær. Når det gjelder uførepensjon, så finner man også høyere uførepensjoneringsrisiko, men det også 2 studier fra Norge og Sverige, mens man ikke finner dette i Spania. Og her det jo ulike regler og sånn for uførepensjonering, så det på en måte en variabel som litt vanskelig å sammenligne på tvers av land. Her jeg har valgt ut den ene norske studien, for det en av de studiene som ser på i hvilken grad yrke og arbeidsplass kan forklare hvorfor innvandrere har høyere sykefravær. Og det en stor registerbasert studie, hvor man har data på alle bosatte i Norge mellom 16 og 67 år i tidsperioden 2003-2006. Og det såpass stort materiale at man har klart å stratifisere på land, region, da. Om ikke land, så land fra Østeuropa, Asia, Afrika og Sør-Amerika. Altså hvis man setter på sykefravær på 17 dager eller mer, legemeldt sykefravær. Og når jeg hentet disse tallene fra tabellen, for de var litt vanskelig å lese, men det var 15% høyere risiko blant de fra Østeuropa, 22% høyere sykefravær blant de fra Sør-Amerika. Og det man har gjort her at man har beregnet 2 modeller. Man har en modell først hvor man har kontrollert for alder, kjønn, sivilstatus, utdanning, arbeidsinntekt, inntekt og næring for å se det en forskjell mellom ikke-innvandrere og innvandrere når vi tar høyde for forskjell at man har for disse variablene. Da. Og da finner man at det har lite å si og kontrollere for disse forskjellene. Og så gjør man en øvelse hvor man matcher på yrke og virksomhet. Det vil si at man sammenligner innvandrere og ikke-innvandrere som jobber i samme yrke i samme virksomhet. Og tanken da jo at, at hvis forskjellen, skal vi se, når man sammenligner de 2 modellene, så vil jeg si at hvis forskjellen opprettholdes, selv om man matcher på yrke og virksomhet, så er det ingen grunn til å tro at dette har noe med arbeidsmiljø å gjøre. Men hvis forskjellen reduseres eller forsvinner når man matcher på yrke og virksomhet, altså når man sammenligner de innenfor samme yrke og samme virksomhet, hvis det da ikke noen forskjell, så indikerer jo det at forskjellen må tilskrives at man har forskjellige jobber og jobber på ulike steder med ulik sykefraværsrisiko. Og det man finner når man sammenligner de 2 modellene at det en reduksjon,
Altså, yrke og virksomhet kan ikke fullt ut forklare det, og det fortsatt betydelige forskjeller. Men det forklarer mellom 21 og 37% av hvilke yrke man har og hvilke virksomhet man jobber i, forklarer mellom 37 og 21% av forskjellen i sykefravær. Så det indikerer jo at arbeidssted og arbeidsmiljø har en viss betydning. En litt lignende studie som basert på helseundersøkelsen i Oslo, en litt mindre studie, men man har 14.000 respondenter, 15% av innvandrere, og her har man sett på sykefraværsdager. Det jo litt, her jeg limt inn tabellen, den litt vanskelig å skjønne, da. Men her har man sammenlignet en modell hvor man kontrollerer for forskjeller i alder, utdanning, barn og ansiennitet, og man finner en forskjell i sykefravær når man tar hensyn til dette. Og så ser man hvor mye av den forskjellen kan forklares når vi tar hensyn til at innvandrere jobber i andre yrker enn ikke-innvandrere. Og her finner man at antall sykefraværsdager reduseres med 40% for menn og 30% for kvinner når man kontrollerer for at man befinner seg i yrker med ulik sykefraværsrisiko. Så kan jeg også legge til, de har også en siste modell her, hvor de kontrollerer for forskjell i egenvurdert helse, som vi får så innvandrere rapporterer dårligere egenvurdert helse. Og når man tar hensyn til det også, så finner man at det ikke lenger noen forskjell i sykefravær. Så i denne studien så finner man at kombinasjonen av å befinne seg i yrke med høyere risiko og dårligere selvrapportert helse ser ut til å kunne forklare mesteparten av forskjellen i sykefraværsrisiko. Ja, den siste indikatoren her, det arbeidsskader. Som jeg sier, det en av de best dokumenterte forskjellene vi finner. Høyere risiko for arbeidsskader blant innvandrere. 11 av 13 studier. Og det som gjør det på en måte mer robust, at man finner det på tvers av land og på tvers av ulike studiedesign. De beste studiene på en måte disse fra Spanien og Danmark, hvor man har nasjonale tall fra registerne. Finner betydelig høyere risiko blant innvandrere, spesielt i studien fra Spania. Altså man finner det i studier hvor man har sett på akuttmottak og legevakt, hvor man har sett hvem det som kommer til disse mottakene og blir registrert med arbeidsskader, og så har man sett på i hvilken grad innvandrere overrepresentert i denne statistikken sammenlignet med hvor stor andel de utgjør av befolkningen. Det alltid en del usikkerhet knyttet til å beregne risikoestimater der, men man finner forbløffende konsistens på tvers av studier. Da. Så det dette med selvrapportert. Man finner også dette i surveyundersøkelser, hvor man stiller spørsmål om har du blitt utsatt for arbeidsskade i løpet av siste år. Igjen det vanskelig å si noe om hvor, å gi ett tall på hvor utbredt arbeidsskader blant innvandrere. For det varierer veldig med måten man har studert det på, og også på tvers av ulike utvalg. Hvis vi ser den relative forskjellen mellom innvandrere og ikke-innvandrere, så varierer den også ganske mye på tvers av studier. Fra en 1,5 ganger høyere risiko til over 13 ganger høyere risiko for arbeidsskader i noen av disse studiene. Si litt mer om den danske studien, for det nærliggende å tenke seg at det en av de studiene som kanskje har mest overførbarhet til norske forhold. Og det en stor registerstudie, publisert ganske nylig, med tall som spenner over hele den perioden vi interessert i, 2003 til 2013. Og vi ser det et stort antall skader som man har kartlagt her, og sett på hvordan dette varierer mellom innvandrere og danskfødte. Da. Så kan man si et forbehold her dette med bosatte med sivilt registreringsnummer. Altså for å få en nevner og vite hvor mange som under risiko, så har man kun inkludert disse. Det vil si at man mister noen grupper av yrkesaktive som for eksempel bare der på korttidsopphold og som ikke enda har fått registrert et registreringsnummer. Da. Det man finner her, altså man beregner skader per 10.000 personer som de har gjort, da, 348 skader blant danskfødte og høyest risiko blant de som kommer fra land utenfor EU, 547. Altså en relativ risiko på 1,57, 60% høyere skaderisiko blant de som kommer fra utenfor EU. Nye EU-land ligger litt høyere, 1,08. Så har man gjort noen stratifiserte analyser her, som man har ønsket å se på. Det sånn at innvandrere har høyere risiko
innenfor høyrisikoutsatte grupper. Og da vet man at bygg og anlegg, transport og jordbruk, det næringer hvor det mye arbeidsskader. Og der finner man egentlig at når man ser på innvandrere og danskfødte innenfor de risikoutsatte næringene, så finner man ikke noe høyere risiko blant innvandrere. Men når man ser på antatt lavrisikonæringer, så finner man en betydelig høyere risiko blant innvandrere. Og en fortolkning av det jo åpenbart at i høyrisikoyrker så gjør man samme type jobb, har samme type risiko, men innenfor kanskje næringer hvor man ikke antar at risikoen så høy, så det kanskje at man gjør helt andre typer jobber da, som gjør at man har høyere risiko. Og så så man også spesifikt på de som nyankomne, de som har vært her siste 3 år, og da finner man at risikoen øker her også. Det en større risiko for skade blant de som har botid kortere enn 3 år. Skal vi se. Jeg skal trekke noen konklusjoner her. Altså, konklusjoner i en sånn litteraturgjennomgang, det bestemmer så i stor grad av kvaliteten på de studiene som inngår. Og som jeg har sagt flere ganger, det i hovedsak snakk om tverrsnittstudier, og det gir jo en god mulighet til å sammenligne her og nå, sant? Det en forskjell i arbeidsmiljøeksponering blant innvandrere og ikke-innvandrere, og i helsestatus, men det gir oss ikke noe særlig kunnskap om sammenhengen mellom arbeidsmiljøeksponering og risiko for å utvikle helseplager og falle ut av arbeidslivet over tid. Og så det jo det at vi har måttet bruke en veldig sånn generell definisjon på hva en innvandrer Vi har ikke kunnet sammenligne ulike grupper av innvandrere. Noen studier så har det vært forsøk på å gjøre det her, men det på en måte, det varierer så mye fra studie til studie, så det har vi ikke klart å gjennomføre som en sånn analytisk grep. Da, for å si sånn. Og så det at det ganske forskjellige studier her, så vi har på en måte måttet løfte ut hva som felles, og fokusere på de variablene som noenlunde sammenlignbare, for å kunne trekke noen konklusjoner, men det gjør jo på en måte at man mister en del nyanser og særegenheter og informasjon fra de enkelte studiene. Men jeg tenker likevel at det mulig å trekke noen konklusjoner, så vi finner høyere risiko for skade, høyere risiko for mobbing og diskriminering. Så finner vi jo i hovedsak at når man sammenligner innenfor samme yrke, så finner vi ikke store forskjeller i arbeidsmiljøeksponering, men som gruppe i yrkesbefolkningen så opplever innvandrere lavere grad av selvbestemmelse og innflytelse, og de har oftere jobber som tungt fysisk arbeid. Da. Finner høyere forekomst av dårlig egenvurdert helse, psykiske helseplager, men det begrenset evidens for at arbeidsmiljø kan forklare disse forskjellene, men det basert på veldig få studier. Vi finner høyere nivå av sykefravær og uførepensjonering, men det stort sett basert på studier fra Norge og Sverige. Så det vanskelig å si om det, hvor generaliserbart dette Men i disse studiene så finner man en viss støtte for at yrke og hvilken jobb man har, hvilken arbeidsplass man jobber på, har en del å si for den høyere sykefraværsrisikoen. Ja. Hvor streng du på tiden? Jeg ser hvis jeg skal gå. Jeg vet jeg har mer tid, men jeg tror det går kvart over. Men vi får se. Det får holde ut. Men da det norske data, så vi stiller jo de samme spørsmålene basert på de norske datakilder. De snakket jeg om i stad. Det jo Statistisk sentralbyrå sine levekårsundersøkelser. Og så har jeg tatt med en presentasjon av tilsynsdata på arbeidsskader. Veldig kort, innvandrere bosatt i Norge, det en sammensatt gruppe. Åpenbart kommer fra mer enn 250 forskjellige land og selvstyrte regioner. Hovedtyngden av innvandrere kommer fra europeiske land, en tredjedel fra Asia og en relativt stor gruppe fra Afrika, så det men også fra andre deler av verden. Innvandrere definert av SSB, sant, som født i utlandet, 2 utenlandske foreldre, 4 utenlandske besteforeldre, utgjør nesten 750 000 av alle som bor i Norge. Av disse så 422 000 i jobb. Det utgjør 15% av alle sysselsatte. Altså en stor gruppe arbeidstakere på norsk norsk arbeidsliv. Men det hele befolkningen. Når vi skal se på levekårsundersøkelsen blant innvandrere, så ikke den trukket fra hele den
det ikke et representativt utvalg av hele innvandrerbefolkningen. Europa var jo en stor del av innvandringen, men de jo underrepresentert i det materialet her. Polen en ny gruppe I denne levekårsundersøkelsen, sammenlignet med den som gikk for 10 år siden. Men ellers har SSB valgt ut disse 9 eller 10 landene da, for å dekke innvandrerbefolkningen. Så kan vi si at undersøkelsen representativ for disse gruppene, men ikke for alle innvandrere I Norge. Og det vi har gjort, eller som presentert I faktaboka, på en måte at vi har sett på sysselsatte innvandrere og sammenlignet arbeidsmiljøeksponering og helse med øvrige yrkesaktive basert på data fra levekårsundersøkelsen arbeidsmiljø. Og vi har kontrollert for at kjønns- og alderssammensetningen litt ulik I de to gruppene. Ja. Veldig kort om det vi kalte arbeidsforhold eller organisatoriske forhold I reviewartikkelen, det var jo midlertidige ansettelser og kontrakt. Og akkurat som I litteraturgjennomgangen så finner vi også I norske data at innvandrere har dobbelt så høy sannsynlighet for å ha en jobb hvor de midlertidig ansatt. Men vi finner ikke at innvandrere oftere jobber uten arbeidskontrakt. Og så det dette med sysselsetting, det var vi inne på innledningsvis. Altså det litt lavere sysselsetting, 10 prosentpoeng lavere blant innvandrere I det utvalget her, og litt kortere gjennomsnittlig arbeidstid per uke, 36 og 38 timer. Altså yrke jo en sentral forklaringsvariabel som jeg løftet fram gjennomgående, og hvis vi ser her på yrkesfordelingen blant innvandrere og ikke-innvandrere, så ser vi at det en stor forskjell. Hvis vi slår sammen akademikeryrker, lederyrker og høyskoleyrker, så ser vi at blant ikke-innvandrere så 58% av alle sysselsatte jobber I disse yrkesgruppene. Da. Mens hvis vi derimot ser på håndverkeryrker, og så det litt sånne store grove grupper her, da, men det det som I fila, industrioperatører og transportyrker, renholdere og hjelpearbeidere, som på en måte et helt annet segment av arbeidslivet enn kanskje akademikeryrker så det 43% av innvandrerne I det utvalget her som jobber I denne type yrker. Ja, så på arbeidsmiljøeksponeringssiden så det sånn at dette her en generell levekårsundersøkelse, så det ikke arbeidsmiljø ikke det primære formålet med den undersøkelsen her. Så man har ikke spørsmål som på en måte kartlegger arbeidseksponering I detalj, men det en del spørsmål og indikatorer så hvor man både fanger opp kjemisk, biologisk eksponering, fysisk eksponering, mekanisk eksponering og noen få spørsmål som fanger opp det med innflytelse og selvbestemmelse og variasjon. Så det ikke stilt spørsmål om mobbing, men jeg skriver plaging erting, for det ordlyden I spørsmålene. Så der har jeg hentet det jeg har sett på I den generelle levekårsundersøkelsen om arbeidsmiljø, for der det også en stor gruppe innvandrere som har svart, men det kommer jeg tilbake til. Så. Jeg går fort igjennom de indikatorene som på arbeidsmiljø. Da. Jeg sier litt mer om den første for å forklare hvordan vi har tenkt her. Altså vi ser at det her justert for kjønn og alder. Innvandrere som gruppe I litt større grad utsatt for sterk støy på arbeidsplassen. 20% sammenlignet med 16% I hele yrkesbefolkningen. Men hvis vi ser det innenfor gruppe på yrkesnivå, så det ikke nødvendigvis sånn at innvandrere mer eksponert for støy. I prosessmaskinoperatører så faktisk andelen blant ikke-innvandrere som rapporterer støy høyere enn blant innvandrere. Og så ser vi at støyeksponering det forekommer likevel I de gruppene hvor innvandrere overrepresentert. Så det vi har gjort da denne parentesen her, det et tall hvor vi har, hvor jeg har vekta på yrke. Altså det en beregning, altså hvor høy ville støyeksponeringen vært I blant øvrige yrkesaktive hvis yrkesfordelingen var lik. Altså man vekter opp svarene I de tre gruppene, sånn at hvis vi antar at man hadde hatt de samme, jobbet I de samme yrkene, ville det da vært noen forskjell. Og når man vekter det sånn, så finner man at hvis vekter for yrke, så det ingen forskjell I eksponering. Så det har I stor grad med hvilke yrke man befinner seg I. Det samme bildet ser vi for det å være utsatt for hudirriterende stoffer. Høyere forekomst blant innvandrere, og det forklares I stor grad at man jobber I yrker hvor denne type eksponering utbredt, særlig I renholdsyrker, ser vi. Så det to spørsmål som kartlegger innånding av støv, kjemikalier. Her forskjellen større.
35% av innvandrere svarer ja på en av de to spørsmålene om man kan utsatt for støv, røyk, gass eller lukte puster inn kemikalier en liten del av tiden. Yrket har en god del å si for den type eksponering, så at forskjellen blir langt mindre, 31% mot 35, men likevel så finnes det, når vi kontrollerer for yrket, så finner vi en høyere eksponering blant innvandrere. Det kan kanskje delvis forklares som at innvandrere I håndverksyrket blant annet mer utsatt for denne type eksponering. Så jeg kikket litt nærmere på yrkesforhold. En mulig forklaring på det at innvandrere ofte I anleggsyrker, mens en større andel håndverkere som ikke innvandrere for eksempel elektrikere. Da. Så det en mulig forklaring. Når det gjelder mekanisk eksponering, så det to indikatorer. Det løft I ubekvemme stillinger. Her forskjellen betydelig større. 30% rapporterer å være eksponert for dette, en fjerdedel av dagen eller mer. Og yrke kan ikke forklare egentlig veldig lite av det, så det går igjen I alle yrkesgrupper at innvandrere rapporterer mer eksponering for løft I ubekvemme stillinger. Så kan vi si at det kan virke litt pussig, men det her veldig grove yrkesindelinger, så vi vet, I akademiske yrker så for eksempel sykepleiere en gruppe hvor det mye ubekvemme løft. Så hvis man da måtte man gått med på mer finmaska yrkesnivå, men da blir tallene så små, så det på en måte sånn fila lagt ut av SSB med de 10 yrkesgruppene. Også når det gjelder stående arbeid, så mesteparten av arbeidsdagen, så innvandrere I langt større grad eksponert. Hvis jeg skal henvise til noen av de studiene vi har gjort på hele yrkesbefolkningen, så vet vi at løft I ubekvemme stillinger, stående arbeid, det to viktige eksponeringer som har betydning for ryggplager og for langtidssykefravær, og også øker risikoen for å falle ut av arbeidslivet. Så jeg vil si at det veldig få spørsmål som måler psykosocialt arbeidsmiljø I denne undersøkelsen. Men det fire indikatorer som på en måte fanger det kontroll-selvbestemmelsesbegrepet til Karasek, og det går på muligheter til å påvirke beslutninger, det å kunne ta pause og ha en viss sånn kontroll med arbeidsmengde. Og den sier også at vi ønsker jo et variert eksponering, varierte arbeidsoppgaver. Det motsatte av det ensidig arbeid og dårlige muligheter til å utnytte egne ferdigheter og evner. Og på alle disse fire indikatorene så skårer sysselsatte innvandrere dårligere enn ikke-yrkesaktive. Sant? Mindre grad av påvirkningsmuligheter, langt større grad av ensidig repeterende arbeid og dårligere muligheter til å utnytte evner. Så ser vi at yrke det forklarer noe. Særlig det med å påvirke beslutninger, det henger en del, noen grad sammen med yrke. Men det å oppleve at man kan ta pauser og ensidig arbeid, det kan ikke forklares, ikke basert ut fra disse yrkeskodene her. Altså det et gjennomgående trekk at innvandrere rapporterer dette I større grad på tvers av yrker. Så det spørsmålet om mobbing. Altså her må jeg si litt om det her en litt annen datagrundlag. For de spørsmålene her, du plaget, ertet av kolleger, overordnede, det ikke stilt I den innvandrerundersøkelsen. Så her har jeg på en måte brukt levekår, arbeidsmiljø. Men som vi ser så det en stor andel innvandrere som også har svart på den undersøkelsen. På en måte, det her speiler hele yrkesbefolkningen. Her har man trukket ut et representativt utvalg. Og innvandrere, de utgjør ca. 14% av alle sysselsatte. Og det rimer jo egentlig ganske bra med det vi vet fra registerstatistikken. Innvandrere utgjør ca. 14% av alle yrkesaktive. Men det rimelig å anta at den gruppen her av innvandrere, de har antageligvis litt lengre botid. Og jeg har sett på yrkessammensetningen, det også en langt større andel akademikere I denne gruppen av innvandrere. Men likefullt så finner vi at innvandrere rapporterer høyere forekomst av mobbing definert gjennom disse to spørsmålene. Den forskjellen signifikant, og den 72% høyere. Altså hvis vi deler 4,8 delt på 2,9, så gir det 1,72. 72% høyere risiko for å oppleve mobbing, trakassering. Og det går igjen uavhengig av landbakgrunn og hvilken region man kommer fra, så det ganske stabilt. Så det dette med diskriminering. Der det stilt ett spørsmål I levekårsundersøkelsen blant innvandrere. Har du I løpet av siste 12 måneder blitt forskjellsbehandlet av kollegaer, sjef eller kunder på arbeidsplassen?
Og det 22% som svarer ja på dette, og av de så svarer langt på det de fleste at det, de mener at dette har noe med innvandrerbakgrunn å gjøre. Men dette spørsmålet rimeligvis ikke sammenlignbart, det kan man jo på en måte ikke stille til de som ikke har innvandrerbakgrunn. Men i levekårsundersøkelsen arbeidsmiljø, så har man stilt et spørsmål som sammenlignbart. Har du i løpet av siste 12 måneder opplevd å bli urettferdig behandlet av arbeidsgiver i forbindelse med forfremmelse, bytte av stilling eller lønnsøkning? Og da det dette andre innvandrerutvalget som vi så på, og her finner vi en forskjell blant menn. 20% av menn med innvandrerbakgrunn rapporterer denne type forskjellsbehandling mot 11% blant de med ikke innvandrerbakgrunn, men vi finner ingen forskjell blant kvinner. Fem helseindikatorer. Det finns flere mål på helse der, men dette på en måte de samme fem som dekket i forskningslitteraturen. Så det interessant å gå gjennom dette og se om man finner det samme bildet i norske data som man finner i forskningslitteraturen. Og det gjør vi i all hovedsak. Innvandrere rapporterer høyere forekomst av dårlig egenvurdert helse. 60% høyere sannsynlighet for å rapportere dårlig egenvurdert helse, og forskjellen signifikant. Og vi finner ikke at det å justere for yrke forklarer denne forskjellen. Når det gjelder psykiske helseproblemer, så det målt med et instrument som består av fem spørsmål som fanger opp symptomer på lettere psykiske lidelser. Og justert for kjønn og alder, så finner vi at andelen innvandrere som rapporterer lettere psykiske helseproblemer 13%, sammenlignet med 8% i hele yrkesbefolkningen. Og igjen så finner vi ikke at det å kontrollere for at man jobber i forskjellige yrker forklarer denne forskjellen. Så det på en måte sammenfallende med litteraturen. Det en høyere risiko for helseproblemer, men basert på denne ganske grove målet på yrket, så finner vi ikke at det har noe å si. Da. Sykefravær, samme bilde. Høyere forekomst av selvrapportert sykefravær på 14 dager eller mer. Det samsvarer jo med det man finner i registerstudiene fra Norge. Og her finner vi at yrket, altså vi ser at sykefraværet det høyere i håndverksyrker og i flere av de yrkene hvor innvandrere representert. Og når vi kontrollerer for forskjellige yrker, så ser vi at forskjellen i sykefravær den reduseres med 43%. Nå det en langt enklere analyse enn det som gjort i de artiklene, men også det samme resultatet. Å kontrollere for om man jobber i yrker med høyere sykefraværsrisiko, det forklarer en del av den høyere sykefraværsrisikoen. Ja. Det mest robuste resultatet i litteraturgjennomgangen var jo høyere forekomst av arbeidsskader. Og her har vi da selvrapporterte arbeidsskader, fraværsskader, du har blitt skadet på jobb, og skaden så alvorlig at du har måttet gå hjem fra jobben den dagen. Altså sykefravær utover ulykkesdagen. Og det her jo en stor forskjell. 8% av alle innvandrere rapporterer at de har vært utsatt for en skade mot 1,5% blant ikke-innvandrere. Og her skulle man jo tro at det å kontrollere for yrke egentlig kunne forklare veldig mye, men forskjellen reduseres veldig lite når vi kontrollerer for yrke. Forskjellen nesten 3,5-4 gang uavhengig av yrke. Så jeg prøvde å nøste litt mer i det her. Altså man kan jo tenke seg at innenfor håndverksyrker og innenfor salgs- og service, så kan man ha veldig forskjellige jobber. Men det på en måte ikke et stort nok datamateriale til at du får sett nok finmasker på yrkesnivå her. Så uansett hvor langt ned på en måte jeg går på yrkeskoder her, så finner jeg forskjell i skade mellom innvandrere og ikke-innvandrere, som 3-4 ganger høyere. For eksempel, et eksempel som jeg tok, både renholdsarbeidere og frisører, to yrkesgrupper hvor man ikke finner noen skader blant ikke-innvandrere, men man finner mange skadetilfeller blant de med innvandrerbakgrunn. Ja, så for å forfølge det litt videre, da, så jeg også på skadespørsmålet i den generelle levekårsundersøkelsen som går til både norskfødte og de med innvandrerbakgrunn. Og her det en annen gruppe innvandrere som representert, altså det, hvor, som jeg sa, større innslag av de med lengre botid, større innslag av innvandrere fra Europa og også Norden og EU-området. Og her finner vi ingen forskjell. Altså det samme skaderisiko blant norskfødte og innvandrere.
Så jeg prøvde å lete litt i undergrupper. Hvis vi ser på landbakgrunn, så finner vi at innvandrere fra Asia, Afrika og Latinamerika, de har en litt høyere risiko. 2,1%, altså en 40% høyere risiko for skader. Og hvis vi ser på yrke, så det ett yrke i dette utvalget hvor innvandrere skiller seg. Altså innvandrere i håndverksyrker har en dobbelt risiko for skade sammenlignet med norskfødte i håndverksyrker. Siste så har jeg tatt med, dette en rapport fra Arbeidstilsynet, som på en måte et uttrykk for de mest alvorlige arbeidsskadene, altså arbeidsskader som medfører dødsfall. Og rapporten den ble sluppet i fjor, 2018, og de har sett på arbeidsskadedødsfall i perioden 2011-2016. Totalt 234 dødsfall, hvorav 55 omkomne var personer med utenlandsk bakgrunn. Og så trenger man jo standardisere det her, sant? Man trenger å vite hvor mange innvandrere er under risiko, altså hvor mange innvandrere er i jobb, og hvor mange ikke-innvandrere er i jobb. Så har man standardisert og sett på hvor mange dødsfall er dette per 100 000 sysselsatt for å standardisere det, og så man beregner hvor mye høyere er risikoen blant de med utenlandsk bakgrunn. Og da finner man i hele gruppen av innvandrere 40%, eller 1,4 ganger høyere risiko for arbeidsskadedødsfall. Og hvis man ser kun på de som kommer fra EU-landene i Østeuropa, som vi vet fra Polen og Litauen, det de to største innvandrergruppene, altså innvandrere fra Polen, det mer enn 100 000 personer, altså av de 700 000 personene. Og hvis vi ser på disse gruppene, så finner man tre ganger høyere risiko for arbeidsskadedødsfall, sammenlignet med de med ikke-innvandrerbakgrunn. Arbeidsmiljøeksponering, norske data, altså ganske sammenfallende egentlig med det vi finner i litteraturgjennomgangen. Mindre grad av selvbestemmelse og dårligere utviklingsmuligheter. Høyere forekomst av plaging, erting og forskjellsbehandling eller diskriminering, et annet begrep. Mer utsatt for mekanisk arbeidsmiljøeksponering og mer utsatt for kjemiske og fysiske arbeidsmiljøeksponeringer. Og så har vi sett at hvilke yrke man jobber i, det har en stor betydning. Innvandrere jobber oftere som håndverkere, prosess, maskinoperatører og transportarbeidere, og også renholdere. Og det forklarer en del av de forskjellene vi ser, men ikke helt, og ikke på alle indikatorene. Vi finner det samme bildet på utfallssiden også. Dårligere egenvurdert helse, høyere forekomst av psykiske helseplager, høyere sykefravær, som dels relatert til yrket. Og som i litteraturgjennomgangen så finner vi en betydelig høyere forekomst av arbeidsskader i visse grupper av innvandrere, og Arbeidstilsynets data viser betydelig høyere risiko for arbeidsskadedødsfall. Men så er det jo dette at det ingen forskjell i den generelle levekårsundersøkelsen om arbeidsmiljø, så tyder jo på at det har en del å si hvilke grupper man studerer, og kanskje som danske studien viser at botid i landet har noe å si, og hvilke yrker som man jobber i da, rimeligvis. Ja. Så kan jeg si at beskrivelsen av innvandreres arbeidsmiljø og helse i Norge, den rimelig sammenfallende med forskningslitteraturen. Altså, hvis man ser litt stort på det, i hovedsak, de samme resultatene, og som i forskningslitteraturen, så det begrenset kunnskap om sammenhengen mellom innvandreres yrkesdeltagelse og arbeidsmiljøeksponering, og i hvilken grad arbeidsmiljøeksponering bidrar til risiko for å utvikle helseplager og falle ut av arbeidslivet over tid. Takk for meg. Ja, da sier vi takk til Tom så langt.